Hei alle sammen! Nå kommer Super Mario Brothers Supershow! With the Mario Brothers and plumbing's a game. We're not like the others who get all the fame. If your sink is in trouble, you can call us on the double. We're faster than the others, you'll be hooked on the brothers. So hang on to your seat. Get ready for adventure and remarkable feats. You'll meet Koopas and Troopas, the princess and the others. Hanging with the plumbers, you'll be hooked on the brothers to the brim. Orden må til. En ny dag begynner, men som vi alltid sier, orden må til. Det stemmer, Mario. Og forresten, har du litt spaghetti på overallen? Takk, Luigi. Og du har altså litt tomatsaus på skjorta din som vanlig da. Ja, så skoene dine er møkkete. Sokkene dine matcher ikke. Du har hørt i tenna. Hallo. Hallo? Jeg sa deg hallo. Ikke jeg heller. Hallo, det var meg. Her borte. Hei, er dere Mario-brødre? Ja, visst. Åh, Nicole Eggert. Jeg har sett deg på Baywatch. Mario, jeg er en av dine største fans. Hva gjør du i medisinskapet vårt? Jeg sjekker holdbarhetsdatoen på tannkremen. Det er veldig viktig, vet dere. Åh, ja. Får jeg komme inn? Stig på, stig på. Nicole Eggert. Det står her at dere to er de beste rørleggerne i Brooklyn. Ja, faktisk i hele verden. Mamma har gjort en god jobb med denne reklamen. Jep, det er helt riktig det. Og ikke bare det, ser du. Vi er også veldig ryddig og ordentlig. Nypusset sko og pene tenner. Hva er det vi alltid sier, Mario? Din gris, det er min pizza. Nei, din tulling, det er ikke det orden må til. Åja. Bra. Kjøkkenvasken min må fikses. Da har du kommet til det rette. Vi skal demonstrere hvor god vi er. Og helt uten forpliktelser. Jeg har litt dårlig tid. Jeg er på vei til et party. Det tar bare et øyeblikk. Som du ser, her har vi en tett vask. Men takket være oss blir det fikset på et blunk. Luigi! Sett i gang! Det tar bare et øyeblikk. Vent, jeg skal gjøre det. Jeg må virkelig gå nå. Det tar bare et øyeblikk. Ja, det er fort gjort. Man skal bare ta litt... Nå bare vent litt. La meg bli skil. Den fuggeren. Rørleggerlag nummer 101, Islandet. Broren min, Luigi og jeg hadde nettopp reddet prinsesse Flues opp fra Kong Koopa, og vi lette etter trylleriet som ville befri kongeriket hennes og få oss hjem til Brooklyn. Hei, slipp meg ned! Jeg advarer deg også, jeg blir så litt flysyk! Hjelp! Å nei! Stakkars Soppe! Kom tilbake, mann, din dumme ful! Se! Fulen fløy opp på den høyeste fjellet!
fjelltoppen. Hjelp meg, Mario! Soppa har reddet livet mitt 100 ganger. Vi må redde ham. Luigi og jeg vil klatre opp på det fjellet før du får sagt spagetti med kjøttboller. Kom igjen, Luigi! Jeg kan ikke. Jeg er allergisk mot fjell. Ok, så vent her. Men ikke skyld på oss om du blir spist opp av en isbjørn. Isbjørn? Spist opp? Everybody's heard about the bird. Bird. The bird's a word, oh well, a bird, bird, bird. Bird is a word, oh well, a bird, bird, bird. Oh well, a bird is a word, oh well, a bird, bird, bird. The bird's a word, oh well, a bird, bird, bird. Oh well, a bird is a word, oh well, a bird. Pip, min elskede lille pip, pip. Gi mamma et kyss. Hva driver du med, din sinnssyke fugl? Prøver du å drukne meg, eller? Mamma har savnet sin lille pip-pip så veldig. Mamma! Du er ikke min mamma! Å, din lille spøkefugl! Hvor var det jeg satt telefonen? Aha! Hallo? Det er kontoret for savnede fugler. Dere kan avblåse jakten på ungen min. Jeg har funnet skattebassen min, forstår dere? Det var ikke noe godt bilde av deg likevel, lille pip-pip. Jeg er ikke din lille pip-pip. Å, lille pip-pip. Nå må du ikke trodde. Gi meg bare en klem. Og dette er en morsom lek. Kysse, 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 kysse. Jeg må komme deg vekk herfra. Å nei! Nå får vi aldri reddet Soppe! Han var den snilleste paddaten i hele verden. Luigi, vi kan ikke gi opp nå. Husk rørleggernes motto. Naturligvis. Tar man sjanser, så går alt i vasken. Nei, er røret tett, så bruk sugekoppen. Alt for pasta. Kom igjen, prinsesse, du kan også gjøre det der. Alt for pasta. Jeg sa det var helt trygt. Der er de. Prinsesse, fluesopp og de to rødbankerne. Kom igjen, fnugge. Vi må rapportere det til kong Koopa, så han kan legge dem på is for godt. For en gang skyld gjorde dere pulverpyset det riktige. Takk, deres ekstremt kongelige og majestetiske Koopa-het. Pass deg! Når jeg vil at dere skal kysse tærne mine, ser jeg fra! Kyss tærne mine! Dette er siste gang de utålelige rørleggerne stikker en kjepp i hjulet for mine onde planer! Hør etter, Koopa-skvadron! Alle mann til angrep! Sov, lille pip-pip, sov og bli stor. Og blir du borte, gråter din mor. Jeg er ikke din lille pip-pip. Jeg har ikke vinger. Se! Ingen vinger, ingen fjær. Jeg er bare en sopp som lider av høydeskrekk. Å, pip-pip, du er en av de skøyere. Helt glemt det tid for flytimen din, jo. Flytimen min? Er du gått fra forstanden? Jeg håper vi når å redde Soppe før noe fryktelig skjer med han.
Eller med oss? Opp med hodet, det kunne vært verre. Jaså, hvordan da om jeg tør spørre? Mario, det der er en bombe. Og jeg som håpet på en salami-sandwich. Å nei, Kong Koopa må ha funnet oss. Se opp, nå kommer en hel flokk av Kong Koopas bombombørner. Bra kastet. Ikke bra nok. De albatrossene pønsker på nå. Jeg hater å løpe på tom mage! Hør på meg. Jeg har 10 gullstykker. Du kan få dem bare du slipper meg fri. Jeg skal nok slippe deg, skatten min, i 30.000 fots høyde. Se, en ildblomst. Bra, jeg sulter ihjel. Nei, det er trylleri. Hvis du kan plukke den, kan du bli en Super Mario og få spesielle krefter som kan nedkjempe Kong Koopas onde hjelpere. Ingen sak! Kom igjen, Luigi! Elle, melle, pasta, mann! Gi meg pasta! Så fort du kan! Alt for pasta! Det er alltid like gøy! For nederdrektighet, utover og under alminnelig ondskap, vil jeg, den uærlige Kong Koopa, herved tildele dere dobbeltkryssmedaljen. Viktige nyheter, deres kongelige Koopa-het. Prinsessen og rødleggerne overlevde snøskredet. Hva gjorde de? Elendige nebbnaut, dere mislyktes! Men neste angrepp leder jeg selv! Jeg skulle gjerne betale 1000 spenn for ostekake med pepperoni. For lite, sier du? Ok, så 2000. Se! Hva er det for et vesen? Det er en babyfugl, Luigi, og den trenger hjelp. Den er innefrosset i isen. Gå til side! Mamma! Lille Pippip vil ha mamma! Kanskje mammaen hans er den samme som tok soppe? Nå er vi her, lille Pippip. 30.000 fot. Nå skal mamma la deg få fly. God tur og tvi-tvi. Hør da, jeg er ingen fugl. Den gåsa kunne i hvert fall ha lånt meg en fallskjerm. Hei, der har vi det. Jeg har jo en fallskjerm. Jeg har det topp. Jeg har nettopp bestått min første flyleksjon. Hei, det er jo meg. Jeg mener ham. Det er lille Pippip. Det er han fuggeren har lett etter hele tiden, jo. Lille Pippip vil ha mamma. Toppe, vet du hvor moren hans er? Å nei, ikke om jeg går opp dit igjen. Aldri i livet. Mamma, jeg vil ha mamma. Ja vel, ja vel. Hvis jeg følger deg hjem, vil du kanskje la meg være i fred. Begynn å klatre, kamerat. Vi blir her og gir Kong Koopa en varm velkomst. Kong Koopa? Hvor?
Ha! Koopa Stormtrooper! Angrip! Kvel den superrørleggerens ild! Opp med hodet, Mario! Vi kan slå dem uten superkreftene! Det er for sent, prinsesse! De har omringet oss! Ha-ha-ha! Spiller over kloakkrensene! Hvem kastet grønnsaken? Det gjorde de! Kom igjen, skattebasser! Vi må gjøre verden til et tryggere sted for lille Pip-Pip! La oss ta de insektene! Da jeg fortalte henne om hvordan du reddet barnet hennes, vil hun hjelpe til! Jeg kommer tilbake! Dere har ikke sett det siste av Kong Koopa! Tusen takk! Vi hadde aldri klart det uten deg! Dere reddet min lille Pip-Pip! Har dere lyst til å komme til middag? Middag! Det er dagens beste nyhet! Jeg har laget noe spesielt til deg, Mario. Det er min yndlingsoppskrift. Det er jo min livrett, spaghetti! Spaghetti? Vi er ikke spaghetti, vi er meitemark. Meitemark! Oh! Jeg har aldri blitt så fornærmet i hele mitt liv. Åh, Nicole, jeg er så lei for det. Det har aldri noensinne skjedd før. Ikke det? Hva med den gangen posten har blitt dybått, da? Åh, nei, ikke... Kom opp her, du. Stå foran fyren og bli tørr og varm, så flytter jeg kaka, jeg. Beklager, det skjer av og til. Åh, Nicole, det var fryktelig. Kom her, du. Åh, høfta. Foten din har børsta. Jeg bare spøker. Kom bort hit. Høfta, dette er forferdelig. Sett deg ned her, sånn. Ja. Åh, nei. Rett i pizzaen. Jeg er lei for en Nicole. Stå der borte, du, hvis jeg rydder opp dette. Se på all den sota. Ja, men jeg synes jeg har klær i. Vi skal ha stått alt. Åh, ikke tenk på det. Åh, jo, Nicole, vi kan fikse all VVS-en din gratis. Litt, sier det ordner seg. Vi kan lage en pizza til deg. Ja, vaske klærne dine. Og de synger og fikse tennene dine. Åh, ikke tenk på det, sier jeg. Faktisk er dette perfekt. Er det? Ja, husker dere den festen jeg snakket om? Ja. Vel, det er et slaskeparty. Den som kler seg mest slaskete vinner. Takket være dere slipper jeg å leie et kostyme. Jo mer slaskete, jo bedre. Mener du det? Ja da. Vel, i så fall. Ja! Bravo! Oppsmaker han! From side to side, come on, it's time to go. Do the Mario, take one step. And then again, let's do the Mario. All together now. You got it. It's the Mario. Do the Mario, swing your arms. From side to side, come on, it's time to go. Do the Mario, take one step. And then again, let's do the Mario. All together now. Come on now, just like that.